Da har vi vist dere litt, en liten demonstrasjon på VR-kløyva. Det er den samme VR-kløyveren som vi har hatt i flere år. Det har direkte bare på gravemaskin. Men nå har vi lagt den som en kombimaskin, så du kan nå sette den over på et stativ, og du får en sentral på den. Da bruker du den jo bak på traktoren. Dette er jo en stor cylinder, og maskinen presser jo med 20 tonn. Med vanlig 200 bars trykk. Og det vil si at store båndstokker kløyver du med denne maskinen her, så hiver du eventuelt over i V-maskinen eller en mindre VR-kløyver hvis du skal ta mye smått. Dette er for de store kubberne. Det som er unikt med denne maskinen her, det er at den er jo da festet med, på et stativ, så har vi suttet på et hurtigfeste på undersiden her, og du tar hele maskinen av det stativet som du ser under her, snur den rett trillig rundt, kobler den rett på gravemaskinen, og så bruker du gravemaskinen til å kløyve med. Da kobler du, i stedet for å bruke sentralen, så kobler du bare to slanger fra gravemaskinen rett inn på kløyveren, så styrer du kløyveren innenfra gravemaskinen. Så går du inn på hjemmesiden til v.no, så finner du mer informasjon om den der.